Nani? Hvem av meg og Martha kan bygge den beste Killer Robot? Me! I can do kill that. Nå har vi allerede klippet den videre til neste klipp. Jeg og Martha får 10 minutter hver til å modifisere en robotstøvsuger så den blir så dødelig som overhovedet mulig. Og så skal vi battle it out i Dødskvadratet! Kvadratet! Inni Dødskvadratet er det mye som kan skje. Rundt kantene er det ballonger. Sprekker man den andres ballong, får man 10 poeng. Sprekker man sin egen ballong, får man -10 poeng. Smiley-ballongen gir 20 poeng. Sprekker man en ballong bak på motstanderens robot, får man 10 poeng. Om man sprekker alle, får man 30 ekstra poeng. I hjørnet av Dødskvadratet er det hull. Får man rød eller blå ball i ett av disse, får man 10 poeng. Grønn ball gir 20 poeng, og gul ball gir 30 poeng. Treffer man oppi disse koppene med en pingpongball, får man 20 poeng. Deltakeren med den fineste eller kuleste roboten får 20 poeng. Spillet er ferdig når en av deltakerne har mistet alle ballongene bak på sin robot. Er dere klare? Ja. 10 minutter fra nå. Den. Kniv til. God kniv. Jeg tar med å ta den musøy, da. Jeg starter med å feste koppen min, jeg. Jeg også. Han Teddyen her er hovedelementet på min robot. Jeg har med meg med banan. Jeg må feste noe våpen først, merker jeg. Å, herregud. Jeg er ikke så god med gaffateip, tydeligvis. Sprøyte og sprøyte-time. Den er skummel, da. Det er noe sånn her så-shit. Ja, det er noe så-shit. Jeg tenker jeg skal nå ta en sånn spiker gjennom her. Vi er akkurat det samme, akkurat heller likt. Nei. Altså, ingen sted skal være trygt. Fuck! Kanskje, fader. Jeg er stresset, jeg, Martha. Nå prøver jeg. Jeg prøver å... Pigger i forskjellige høyder. Oi, Jonas, din er drit. Du har jo tema, Jonas. Jeg har et tema. Jeg må huske å få på galli. Fuck! Jeg skjelver. Oi! Ah! Oi, jeg trykket på... 3, 2, 1. Martha, hva heter den? Mousetrap. Kult. Ja, det er fordi det er en mus på en banan, ja. Men ja. Under de, der er det faen meg krigas. Jonas? Dette er Ted. Alle kaller han for Teddy. Det er Gangster Teddy's Paradise. Jonas, din er absolutt dødelig. Og kommer straight out of Campen. Og Martha, jeg liker det der under the surface-tematikken din, altså. Under the surface... Første 20 poenger går til Under the Surface Mousetrappen! Yeah! Jeg ser at den er mer visuelt tilfredsstillende for en svart sjel som deg, din jævla pingle. Stand back. 3, 2, 1. Activate. Kom igjen, Teddy! Å, herregud! Å, den røde ballen er dyttet av meg! Å, herregud! Hvorfor kjører de i ring? Sprakk i veggen! Og en av meg også? Ja. Hun har jo stukket en av sine egne. Å ja, det glemte jeg! Det glemte jeg! Nei! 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 Min er jo en mordmaskin! Kom igjen, baby! Ja! Nei, det var min egen, ja, fanken. Kom igjen! Nå må jeg få noen av makten sine! Ikke ta den! Fader, men jeg tar den enda, vet du. Nei, kom an! Wow! Jeg fikk ballen ned i! Grønn ballen ned i! Grønn ballen ned i! Jeg sprekker jo bare mine egne! Teddy! Kom igjen! Jeg føler jeg har bygd Teddy, og nå sviker han meg, så han dreper jo ikke Martha i det hele tatt. Nei, du får ikke ta flere baller, ass, Martha. Jeg får. Ta Martha, da! Dette er jo nydelig. Gå for den! Mousetrap! Nei, ikke rønner ikke den!
fader, Ulland, ass. Jeg blir så forbanna. Teddy, den forbanna, forpurte jævla robotsvikeren. Nei, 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 nei. Slåss! Nå tar han hver det siste, Jonas. Bare bli ferdig med han. Ja! Nå kommer du bakfra! Kom igjen. Jeg er så forbanna. Det er ikke noe jeg kan gjøre med det. Kom igjen, Mousetrap. Vet du hva? Du er min kjæreste lille skapning. Du har bygd en så ræva robot. Og nå vinner du bare på flaks! Nå skal du dø! Nå skal du dø! Ja! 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 Stopp! Stopp! Og der er spillet ferdig. For en innhentning, Jonas. Ja, men det er jo ikke noe å si, fordi Martha har fått så mye baller og fuckings... Hvor mye var det? 90 000 poeng for den jævla smilefjesballongen? Mousetrap, jeg trodde ikke at du skulle få det til, men jeg er stoltere enn deg enn jeg kommer til å bli av mine ekte unger. Det var ekstremt intenst, i hvert fall. Vi har telt opp poenger ekstremt jevnt. Martha, du fikk jo ned både smileyballong, du fikk ned masse ballonger rundt. Det så ut som du skulle ta alle tre bakballongene til Jonas. Fort som falken. Ja, da gjorde det altså. Jonas, rødt lag. Du fikk så mye som 100 poeng. Oi, akkurat 100 poeng. Wow. Martha, du fikk inn veldig, veldig mange poeng. Det er mye bokser som er sjekket av her. Ja. Du fikk 110 poeng. Ja! En byggeny! En byggeny! Jeg hører ingenting av hva du sier. Jeg vant en byggeting! Hvis det var Mario Kart, hadde jeg vunnet. Ja. Tusen takk for at dere så på. Skriv i kommentarfeltet hvem du vil se battle it out i dødskvadratet neste gang. Mousetrap! Gangster Teddy's Paradise. Og Christian Larsen. Hey.